Velkommen til dette nettkurset om aksjesparekonto og da belåning på aksjesparekonto. Jeg heter Stian Andersen, jobber som spare- og investeringscoach her i Nordnet. Og jeg har satt sammen denne lille presentasjonen for at man skal få en forståelse av hvordan denne tjenesten fungerer på aksjesparekonto. Som er litt annerledes enn på andre typer kontor. Og det er mulighet til å stille spørsmål gjennom hele kurset. Enten tar jeg de fortløpende, eller så tar jeg og svarer på de på slutten. Belåning kan være litt avansert, så bare fyr løs med spørsmål. Du stiller de helt anonymt. En kortfattet agenda. Jeg tar først for meg da belåning på generelt nivå. Videre hvordan belåningen da fungerer på aksjesparekonto. Til slutt så går vi gjennom da konkret hvilke dokumenter og avtaler vi trenger for at du skal få opprettet en kredittramme på denne kontoen. Belåning og kredittramme, det starter da med at du sender oss en søknad. Når vi har mottatt den i posten, så vil det bli foretatt en kredittsjekk av vår kredittavdeling. Den avdelingen tar også hensyn til egenkapital på kontoen din, når vi oppretter da en, eller setter en kredittramme. En vanlig behandlingstid der er 2 til 3 virkedager før du får denne belåningstjenesten aktivert på kontoen din. Det er mulig etter du har fått en godkjent belåningsavtale og en kredittramme og i ettertid både øke og senke den rammen. Det kan være endringer i innehav på kontoen eller andre ting som gjør at du ønsker det. Og da trenger du ikke sende noen dokumenter eller noe sånt på nytt. Da kan du sende oss en melding via meldingsfunksjonen og ønske om dette da. Det som er litt greit å tenke på når man da, for dere som allerede har en kredittramme på en eller flere andre kontoer, så det vi tar hensyn til når man setter en sånn ramme, det er da totalen på, som du har som person, som gjelder da. Sånn at, eller også hvis du har en kausjon liggende på en firmakonto, sånn, så ser man det her, denne rammen som en helhet da. Og det som kan være, for eksempel hvis du har flyttet veldig store deler av beholdningen fra en aksje- og fondskonto til en aksjesparekonto, så blir du kanskje sittende igjen med en unødvendig høy kredittramme på aksjesparekontoen. Så da kan det være greit å flytte den, eller flytte deler av den over på aksjesparekontoen. Sånn at du får mer, eller høyere kredittramme på denne kontoen, da, som det da blir flyttet inn med sikkerhet. Men det må da søkes en egen belåningssøknad på denne spesifikke kontoen, selv om du har belåning på en annen konto fra før. Så belåning på aksjesparekontoen. Det er kun mulighet å låne i norske kroner, i motsetning til på aksje- og fondskonto, hvor du kan aktivere andre valutaer. Så handler du i utlandske verdipapirer, så skjer det da en automatisk veksling, sånn at det er norske kroner du kun forholder deg til på aksjesparekonto. Rentesatsene, de er de samme som før. Det er i henhold til dine vilkår, og har du en diversifisert portefølje, som i tillegg og en viss grad av kapasiteten din brukt, så kan du også ha tilgang til dette superlånet, som også har de samme vilkårene på denne kontoen.
Det som er egentlig den største forandringen mellom en vanlig belåning på aksje- og fondskonto i motsetning til en ASK, er at selve kredittkontoen og lånet ligger på utsiden av aksjesparekontoen. Det er litt for å i det hele tatt få denne tjenesten tilgjengelig på kontoen, så ble man nødt til å sette det opp på denne måten. Litt uvant, men jeg skal vise litt hvordan det fungerer snart. Og en annen ting som man må legge merke til, det er da at når man bruker lånet, det vil si at når du da har brukt opp alle kontantbeholdningen, så bruker du automatisk da lånet og kredittrammen. Og det vil da bli et innskudd på eller fra kredittkontoen og inn på aksjesparekontoen. Og motsatt. Hvis du selger, som gjør da at du får penger inn på kontoen, så vil et lånet på kredittkontoen automatisk bli nedbetalt av seg selv, som da vil hjemle et uttak. Når det gjelder sikkerheten, så er den da fortsatt på samme måte basert på den samlede belåningsverdien i porteføljen. Først og fremst, det viktigste er da at lånet og kredittkontoen, den ligger på utsiden. Så husk det at det blir da innskudd og uttak inn og ut fra aksjesparekonto, som kan da føre til, hvis det er avkastningen det er snakk om, som du berører, så kan det bli en skattemessig konsekvens av det. Er det kun innskuddet som du har gjort på aksjesparekontoen, så kan man ta ut og inn dette skattefritt i forhold til skattereglene. Det er avkastningen på en aksjesparekonto som du tar ut helt til slutt. Så slik er det en konto ser ut rett før du har tenkt å gjøre en handel. Her ser man da at denne kunden, som det er en Nordnett testkonto for øvrig. Testen er helt ny, så dette er noen print screens som har fått tak i fra en testkonto. Fått en øvre ramme på 5 millioner kroner. Du har da en oversikt over rentene. Rentene påløpes jo fra dag 1 hvor man låner. Og så trekkes det da siste dag i måneden. Så starter det på nytt igjen med da påløpte renter, og så nullstilles den da den neste månedsskiftet. Og det trekkes da fra kredittsaldoen. Vi går over da. Skal vi se. Ja, der står det rett etter handel. Her har man da fått to verdipapirer inn i porteføljen som man har kjøpt. Man ser da at det er da kun saldoen som har forandret seg, ble trukket i minus. Så her har man da handlet utover kontantbeholdningen og da begynt å låne 12.465 kroner. En liten bemerkning i forhold til denne testkontoen, det er at belåningsverdien, for det som er et trent øye, så burde den stå her oppe. Men den står ikke akkurat i dette tilfellet. Og da går vi da og ser hvordan det ser ut når denne kredittkontoen er balansert opp mot saldoen og denne transaksjonen som har gjort at du enten har lånt eller tilbakebetalt penger. Da. Saldoen har da gått i null, mens kredittkontoen din
på utsiden av aksjesparekontoen. Den er nå trukket i minus med da 12.465 kroner. Så. Da tenkte jeg vi bare... Som sagt, bare still spørsmål hvis det er noe som er uklart. Tenkte vi da går inn på skjemaene som ligger under våre tjenester. Går inn på aksjesparekonto. Aksjesparekonto er jo kun for privatpersoner. Scrolle litt nedover. Opprett belåning. Får det fram en liten remse med papirer. Det står også forklart hva som må sendes med på første siden her. En kredittavtale er kanskje litt liten skrift her, men ganske grei å fylle ut. Altså en liten egenerklæring på din økonomi. Den trenger ikke være helt på krona, men det er greit som underlag for kredittavdelingen. Som en tilleggsopplysning til den standardiserte kredittsjekken og da egenkapitalen på kontoen. Det er noen sånne ønsker, noen ferdigutfylte ønsker i forhold til hvilken kredittramme som du ønsker å ha. Det starter på 250.000 og oppover da. Ønsker du et lån på over 5 millioner, så er det fullt mulig. Men det kreves da en gjennomgang av en kredittkomité, så den sånn søknad vil ta noen ekstra dager da. Og det er fullt mulig å få kredittrammer under 250.000. Fordi det er da det kredittavdelingen mener at det er mest hensiktsmessig for akkurat denne søkeren da. Ja. Så er det å signere denne avtalen, og så er det mye som du ikke trenger å tenke på før denne siste siden, som også er bare en frempantsettelsesavtale, hvor man tar og fyller ut bare navn, adresse og så videre. Har du blitt kunde med BankID, så trenger vi da uansett en kopi av ID, en såkalt bekreftet kopi av legitimasjon. Da kan du enten bruke det skjemaet her, for her kan du bruke to vanlige privatpersoner over 18 år, norske statsborgere, som vitner. Eller du kan innhente en bekreftet kopi av ID av en som har myndighet til å gi det. Dette er fordi at vi trenger en signatur og sammenligne disse signaturene på disse skjemaene. Skjemaene må sendes til oss i original per post. Eller hvis du tilfeldigvis bor i Oslo-området, kan det også leveres på kontoret vårt i Akersgata i Oslo. Går tilbake til presentasjonen her, og så dro jeg fram et veldig vanlig spørsmål i forbindelse med belåning. Det er belåning generelt. Og det har med belåningsverdien å gjøre. Hva er det? Si du har en portefølje på 100 000 kroner, eller eventuelt en enkelt aksje, da, så du gjør det enda enklere. En enkelt aksje for 100 000 kroner. Og jeg tror det, for eksempel Norsk Hydro har vel 80% belåningsgrad. Alle aksjer, alle fond, nesten alle i hvert fall, da, har en belåningsgrad. Så regner de ikke der på unotert listen, eller hvis de er veldig volatile eller noe sånt, som gjør at vi ikke har belåningsgrad på dem. De fleste har i hvert fall en belåningsgrad. Og det er høyere belåningsgrad, jo kan du si sikrere verdipapirene er. Fond har jo ofte 80-85-90% belåningsgrad, mens aksjer har mellom 0 og 85 da. 85 er vel Statoil. Ja. Og
Har du en belåningsgrad i denne aksjen da, på 80? Du har aksjer, Norsk Hydro-aksjer for 100 000. Da har du en belåningsverdi på 80 000. Det vil si at du trenger da å stille minimum 20% egenkapital for den posisjonen. Man kan jo velge om man skal bruke belåningsverdien til å ta pengene ut av kontoen og bruke på andre ting, eller for å da øke beholdningen. Som er den andre måten å bruke belåningen på, da. Og for da å få superlånet, for eksempel, veldig mange nye kunder går rett inn for å få superlånet. Superlånerente med 0,99% årlig rente i danske, svenske kroner og euro. 1,70% i norske kroner. Da må du ha maks, eller benytte deg av maks 40% av, det ligger vel her, 40% av belåningsverdien. Så med en beholdning, for du får ikke superlånet med én aksje bare. Det er jo med kriterier for diversifisering på det. Minimum fem aksjer eller minimum to fond må du ha da. Så da kan du da med en markedsverdi på porteføljen på 100 000 låne penger til en svært lav rente opp til da 36 000 kroner da i tillegg. Som du som sagt kan ta ut av kontoen, eller du kan øke belåningen din til f.eks. 130 000. Yes. Da skal jeg ta og sjekke om det har kommet noen spørsmål i forhold til det jeg har gått gjennom nå. Kan man kjøpe verdipapirer som ikke er godkjent på aksjesparekonto på kredittkontoen, slik at det ligger utenfor, men fortsatt bruke av samme belåning? Nei, man får en egen kredittramme på denne kontoen, som er kun knyttet opp til aksjesparekontoen. Så det må anses som samme kontoen, selv om de fysisk ligger utenfor hverandre. Så på aksjesparekonto så har du da kun tilgang til å handle disse verdipapirene som etter reglene kan handles på aksjesparekonto. Så da må man forholde seg til disse aksjene, ja. Men belåningsgraden og sånn det samme i de fondene eller aksjene da, som ellers. Og de belåningsgradene de ligger på hjemmesiden vår. Kan godt veldig kjapt vise de også. Skal vi se. Da går man inn på våre tjenester og belåning. Her står det jo om her kan du også direkte søke om eller komme til skjemaene da, på belåningen på aksjesparekonto. Skal vi se. Der var knappen med belåningsgrader. Og det er ikke bare norske aksjer, det alle andre aksjer òg som har belåningsgrad. Og de ser du helt ytterst her, da. En aksje med kun 10% belåningsgrad, det krever da at du stiller med 90% egenkapital. Så har du 90 000 kroner, kan du da eksponere deg for 100 000. Er det omvendt, at et verdipapir har 90% belåningsgrad, så kan du eksponere deg for 100 000 med kun 10 000 i egenkapital. Skal vi se.
Ser ut som det kom et spørsmål til her. Flere. Hva tenker du er mest hensiktsmessig? Jeg har belåning på en aksjefondskonto. Er det bedre å dekke belåningen inn, så flytte over fond aksjer til aksjesparekonto, eller flytte aksjefondskonto med belåning til aksjesparekonto? Der har man rett og slett valget helt selv. Jeg ser ikke noe sånn veldig stor forskjell på det. Der er det rett og slett man ser litt på sikkerheten som stilles. Flytter man over veldig mye sikkerhet i form av aksjer og fond med høy belåningsgrad, så vil det kanskje være hensiktsmessig å ha en kredittramme også på aksjesparekontoen. Også for de verdipapirene som ikke går an å flytte inn på en aksjesparekonto, om det er utenlandske aksjer, ETF-er eller rentefond eller sånt, som man ønsker å ha ved siden av, kan de stå igjen og også ha sin egen kredittramme der, da. Så jeg vil ikke si at det er noe sånn fasit der. Det eneste som er greit å være klar over, er da dette med at både når man bruker lånet, og da nedbetaler lånet når man selger igjen, så blir dette ansett som innskudd og uttak, som kan bli en skattemessig konsekvens. Hvis det er da avkastningspenger som går ut og inn av kontoen. Og ikke innskuddspenger da, i forbindelse med skattereglene på aksjesparekontoen. Skal vi se. Kan man ta ut penger fra kredittkontoen og benytte pengene på å kjøpe verdipapirer på zero-konto, så lenge man holder seg den belåningsverdien og beholdningen på ASK-konto? Ja, det kan man. Man kan bruke belåning til hva man vil. Om du tar de pengene ut og kjøper en bil, eller om du beholder da eksponeringen din, beholder liksom den samme porteføljen, bare at du plutselig består porteføljen din av da 30% lån da, og 70% egenkapital. Da tar du ut kontanter, begynner jo rentene å tikke når du gjør det, men da har man mulighet til å gjøre hva man vil med de. Så da låner man jo, hvis man for eksempel er innenfor sukkerlånerenta, låner man da til en veldig lav rente, som man da kan bruke på hva man vil. Også putte inn på investeringskonto Zero One sin, hvis man ønsker å handle andre typer verdipapirer på denne kontoen, da. Skal vi se. Kravet for superlånet, gjelder det per konto eller totalt over flere konto som man har belåning på? Det er et godt spørsmål. Det gjelder den spesifikke kontoen med den spesifikke belåningsavtalen. Så diversifiseringen, den går da på kontonivå og ikke på personnivå, da. Så man må tilfredsstille med da minimum 5 aksjer, som da må minimum veie maks 20% av total beholdning. Så i praksis så blir det da 6 aksjer man bør ta. Eller man må ha da minimum 2 fond, hvor det ene fondet maks veier 60% av totalen. Eventuelt en kombinasjon, da. Yes. Det er mulighet for flere spørsmål her, hvis det er noen som sitter på noen. Jeg kan jo bare begynne å runde litt her med å si at er det spørsmål som kommer opp etter dette kurset? Du vil få svar på vår kundeservice, selvfølgelig. Vi har også en kundeservice på Facebook. Og vi har da veiledningstjenesten min, hvis du ønsker litt dypere gjennomgang én til én på dette, da. Ellers så vil jeg nevne at det er mye som skjer om dagen i Nordnet. Du kan gå inn på Nordnet-skolen, som du finner en snarvei til på forsiden. Her er det veldig mye. Selskapspresentasjoner, nettkurs, seminarer osv. som ligger i kalenderen. Selvfølgelig kostnadsfritt, så da er det bare å melde deg på hvis det er noe du finner interessant her. Men da skal vi se, et spørsmål til.
Vil belåningsverdien du har i et fond øke dersom du bruker belåning til å kjøpe mer av dette fondet? Nok et bra spørsmål. Jeg tror jeg forstår det sånn at har du da en markedsverdi på en portefølje på 100 000, som da har en gjennomsnitt belåningsverdi på 80 000, så kan det jo da et speilbilde av den stillbildet av den beholdningen vil du bare kunne få 80 000 kroner i lån. Det vil si at du kan låne 80 000 kroner på den porteføljen som den ser ut akkurat nå. Så de 80 000 kroner de kan du både ta ut av kontoen, eller du kan bruke det også for eksempel på unoterte aksjer uten belåningsgrad. Men det er klart, når du kjøper mer belåningsverdi, så vil du også kunne øke dette, sånn at for 100 000 kroner så kan du jo da med en portefølje på 80% belåningsgrad også kunne posisjonere deg totalt for 500 000 med en egenkapital på 100 000. Selv om det bare står at du har tilgjengelig 80 000. Fordi systemet kan ikke vite hvilke verdipapirer du på forhånd har tenkt å kjøpe. Men vekter du det opp, så vil du også se at det tilgjengelige for handel øker i verdi, da. Så dette kan du selv regne ut i hodet og legge ordren der og da. Du trenger ikke kjøpe litt og litt av tilgjengelig for handel, da, kan du si. Veldig bra. Mye spørsmål som kom inn. Det er alltid morsomt. Så da tenker jeg at bare sier at flere spørsmål må bare ta kontakt. Så da ønsker jeg alle takk for at